Nu är dock live. Nu är dock live. Vi väntar bara ett par sekunder till allt det tekniska är på plats. Så startar vi det allra första masterclass som är arrangerat av Tromsø fotoklubb. Det som är väldigt artigt är att klubben har väldigt brett spekter av de forskjellige interesser blant medlemmer. Teknisk er det fremdeles ikke helt på plass, virker sånn. Men det som er at vi har veldig flinke folk når det gjelder analog fotografering, vi har veldig flinke folk når det gjelder studiofotograferinger, produktfotograferinger. Og vi har noen folk som også driver med Photoshop, men de fleste av dere kanskje bruker bare Lightroom, og det er godt nok til den bruken som dere har. Men noen ganger kanskje pirrer litt interesse og prøves litt i Photoshop, og kanskje dere trenger kanskje en push også for å gå i den verden. Photoshop er enorm. Til og med som bruker Photoshop i de siste 15 år, 10 år i hvert fall. Fremdeles kanskje bare bruker Photoshop muligheter kanskje 3-4% eller kanskje i den orden. Men velkommen alle sammen. For de som ikke kjenner meg, navnet mitt er Zoltan Tot. Kjem fra Serbia utgangspunktet, eller egentlig når jeg kom, da var etter det Jugoslavia i denne tida. Jeg drev med fotografering siden jeg var 14, og nå er jeg snart 60, jeg tør ikke å si heit. Så jeg har vært igjennom den analoge tida også, men bestandig har jeg ikke klart det. Jeg hadde mange bilder i hodet hvordan den ferdige produktet skal se ut, men jeg har aldri klart å få en i analog. Jeg har til og med puttet tre negative opp på hverandre i forstørrelseapparat for bare for å få dem noe manipulert, men han klarte ikke å få til. Men når kommer denne programmet som heter Photoshop, da åpnes plutselig muligheter for meg å realisere de bilder som dannes i hodet mitt til å bli ferdig bildet. Jeg hørte litt i klubben at mange som skal drive med prosjekt, og da er det veldig bra, for da må du konsentrere deg og kanskje forberede deg ganske nøye før du hele tatt begynner å ta bilder og så videre. Så det som jeg tenkte å gjøre i dag er at jeg skal prøve å gå gjennom en prosessen fra når jeg får idé i min hode til en ferdig produkt. Og i det tilfellet her, det har kommet til å presentere en prosjekt som har startet for cirka halvt år siden. Noe som heter hekseprosessen. Ideen startet at datteren min var i Vardø, besøkte den minnesmerke eller museet, eller hva vi kan kalle det, i Vardø. Og hun hadde vanvittig mye inntrykk, og fortelte og pratet, og mens hun pratet, da dannes i hodet mitt forskjellige bilder. Og tenker, her er det helt perfekt utgangspunktet til å starte en prosjekt. Jeg hadde før også tenkt at jeg skulle lage et prosjekt som heter «Jeg liker å bli skjetten på fingre». Men det fant jeg ut at det må engasjere veldig mange folk. De må finne verksteder, de må finne bilmekanikere, de må finne masse asfaltarbeidere og så videre. Så her egentlig kan jeg konsentrere meg bare til meg selv og kanskje noen par modeller for å få til den. Så, første som jeg har gjort, det er å lese litt rundt omkring. Hva egentlig dreier seg den hele? For at ikke jeg bommer helt, at ikke bildet blir helt borte i gokken. Og jeg fant de fire bildene her som jeg tenkte, ok, de kan jeg prøve på et eller annet vis å reprodusere som mine egne. Så dere vet at i hekseprosessen der de heksene eller de stakkars damene blir
ikke bare damene, det både unger og damene og mannfolk også. Vi hever først i, som vannprøve, kalte de. Hever i vannet, og hvis de fløyt, eller hvis de flytter opp på vannet, da er de heks. Og forskere mente at alle mennesker flyter i vannet når du hiver dem. Så vi sier at vi er alle hekser og trollmenn, vi. Og da blir de dømt til å bli brent på en bål. Jeg fant forskjellige bilder av brenning på bål, men det virker at i Nord-Norge er det veldig mye brukt sånne trappe, eller hva det er, stige som på en måte, de har bare båten fast, damene eller unga eller mannfolka, og så bare tipper dem over på bålet og griller dem godt. Utfordringen her har vært at å finne de forskjellige propsa, det vil si hest eller prestekragen, det klarte jeg ikke å finne enda. Jeg har vært i kontakt både med Hologramteater og alle teatrer rundt omkring. Jeg har vært og pratet med noen prester, og de har sluttet å bruke det for mange år siden. Og til slutten har jeg kommet til å vise hvordan jeg har løst problemet med det da. Ok. Men hva tenkte, eller hva bør vi tenke før vi i hele tatt begynner å knipse bildet? Det som jeg tenkte da, det at jeg skal i full fart prøve å danne den bildet som er i hodet til noe visuelt. Og det gjorde jeg. Som dere ser her. De som er i studio kanskje ser ikke så veldig bra, for det er mye sånn motlys mot oss, men det er en veldig skummelt rom, hvor egentlig de heksene kommer til å avhøres, og samtidig dømmes til brenning. Men så dere ser at her mangler det både personer og mangler hekser, det er ingen der. Og det som har gjort her, det er på grunn av at da skal måtte vite selv hvor lyset kommer ifra. Så når jeg går i studiet, da vet jeg hvor egentlig jeg skal lyse etter folk. Eller hvordan jeg skal lyse etter folk. Som dere ser her, det kommer to stykker til å sitte rundt et bord. Det var en presten og ombudsmann, eller hva de kalles, jeg vet ikke, i de gamle dager. Og stakkars dama som står foran. Så går vi videre. Her er det fangehule, hvor egentlig de etterpå blir hevet, og til og med torturert. Så det er også gjort sånn på grunn av at jeg skal se hvor lyset er. Og da vil jeg ha lyset litt sånn mer oppifra, for at der lyset kommer på den bildet. Neste bilde, det er vannprøve. Og som dere ser også, det er litt dramatisk, og det er litt, sånne, litt annerledes enn det som vanligvis folk forbinder med vannprøver, men de bildene dukker opp i hodet mitt når jeg starter hele. Så har vi selve bålet. Det skal de brennes. Og det siste bålet med den trappes, eller den stigen. Og da, når jeg først har fått alt den der, da på en måte, da har jeg alt som jeg trenger til å gå videre. Samtidig som det er mye lettere å fortelle til de folka, eller de modeller som skal ta bilder av, hvordan det ser ut, og hva de trenger å gjøre for å få de effekter som skal til. Og her er en ny studio. Og dere ser at jeg forklarer den. Modellen er på siden her, som skal bli heks, og så har vi presten, og så har vi Sven Børre, som er på en måte en ombudsmann, eller hva vi kan kalle det, politimann. Og når jeg fortalte den hva jeg gjør, eller hva jeg trenger av de modellene, da knipser vi bare ut fra den lyssettingen som er tilpasset til den forskjellige bilden.
Alltså då kan jag säga att de klären, det är inte helt riktigt efter tids. Men vi hade inte någon annan. Så det är det bilder som egentligen jag har tagit i studio. Vi placerat in i den existerande. Och som du kan se på sidan, det är en massiv antal av lejare som är på sidan för att få till allt det där. Alla de där strecken här, det är på en måte var har ett eller annat funktion, ett eller annat som gör det för att få till. Och själva bilden är sammansatt, jag tror, av cirka 10 eller 15 forskjellige bilder. Så du kan se prästen plötsligt har fått både korset och kragen som letar länge för att få tag i den. En sån ser ut i verkligheten när vi tog bilden. Så det är egentligen otroligt vad du kan och vad inte kan göra in i Photoshop. Här har vi själva kragen, hur har hämtat den? Det fann jag på nätet och så bara hämtade en bild och puttade den in. Och med något som heter masking som vi kommer till att lära idag. Har jag bara maskerat bort de ting som ska inte visas och visar bara akkurat den kragen som vi vill ha. Och det har jag möjlighet att manipulera, förstöra, förminska och göra vad jag vill med den kragen. Och så kan jag säga att det är inte helt unaturligt den kragen som är på den pressen nu. Så det är liksom den massiva uppbyggning som ska till. Det är många som tror att ja, men det går fort, men det kan ta många timmar för du får en färdig produkt. Från den idé som du hade till du kan på något sätt bli förnöjd själv. Och det som är beständigt hos som har bo i lag och men inte nej, det är inte bra och så vidare. När jag är förnöjd själv, då är jag förnöjd själv, då är det färdigt. Så oavsett om det andra menar att det var inte gott nog eller att det är bryr mig inte om det där. Så hoppas jag docker också med dockers produkt att det inte hänger docker upp på. Okej, då tar vi oss en liten 5 minuter paus och så ska vi sätta igång och pröva och lage några bilder i Photoshop vi också. 5 minuter. Ja, nu är vi tillbaka. Och nu ska det jobbas och nu ska vi slita och nu ska vi få till något som ingen andra har fått till. det som vi går nu det är att vi ska liksom jag kan si par ord bara kan vägen vidare. Och det är huvudsakligen för nu pratar så väldigt mycket om delayer och masking och så vidare. Så det som vi kommer att göra nu det är att vi ska pröva att producera eller vi ska pröva att lage den planeten som du ser där med hjälp av de forskjellige lejerna. Och jag husker när jag startade det var en som var väldigt flink en guru i Photoshop. Han var cirka 30 år yngre än mig. Han sa det att hvis du börjar klara att skönja vad som är lejer, vad som är mask och hur den på en måte förhåller sig i förhåll till varandra och vad du gör till olika ting. Då kan du börja och se att du kan Photoshop. Så det är det minsta krav, sa han till mig. Och jag skönte inte något, men nu skönte jag vad han tänker på. Så när du klarar att mästra dig, då klarar vi att mästra allt. Det var de två bilder som vi på en måte målet våres för dagens masterclass. Det ser väldigt avancerat, men dock kommer till upptaget att det är väldigt enkelt att laga det. Och till slutet hoppas jag att vi räcker att producera också en sån bild. Och det är den utgångspunkten som vi eller som har brukt när jag lagar det och det bildet som många är intresserade att höra hur det är producerat. Så enkelt. Då är det egentligen bara att börja starta Photoshop och göra klar i den mappen som docker har lastat ner. Det är två mappar, en som heter planet
Och det ska vi börja nu. Så vi ska öppna där. I den mappen finns två sådana element. En mappe och en bröst eller börste. Den börste ska vi ta lite senare. Så inte tänk på den börste. Vi öppnar bara den mappen som heter design element. Och där ligger det en del bilder som vi kan bruka. Visst några av de bilder är inte gott nog för dere som ska kanske göra i efterkanten eller senare. Det finns möjlighet att gå på något som heter Pixabay. Där går du på nätet. Går du på pixabay.com. Då vill du ha möjlighet att lasta ner bilder helt gratis. Så kan du fritt bruka på vad du vill. Som för exempel, om du söker efter textur, för exempel, tränger några bakgrund och ett annat. Då får du en gigantisk utvalg av de olika tingen. Så om du väljer för exempel en av bilderna här. Du kan se att det står där det är fri för kommersiell bruk och ingen hänvisning är nödvändig. Det är också så att om du ska lasta den största upplösningen av den bilden, då kräver att du är registrerad. Och registration är gratis, det är inte något som kostar pengar. Ellers de andra upplösningarna här kan du lasta ner utan att du behöver registrera dig. Det som har gjort också i tillägg att jag på en måte har lagt ut en god del av mina bilder där som folk kan fritt lasta ner. Helt gratis, vi kan bruka det vill. Jag har fått en god del mejl och telefoner hvor folk har brukt det både i böcker och så vidare. De tackar. Så jag är från den hippietiden och liker att folk får gratis. Och det har jag gjort både med bilder och med video. Så att vi har lust att lasta ner video av ett fly som är till att lasta 1000 gånger som man ser här. Så där kan de bara gå där och så lasta de där helt gratis utan problem. Så det är också kanske en idé för docker. Vi ska först benytta docker av den och kanske docker lägger docker igen. Och så blir det mer och mer till att dela till andra. Okej. Tillbaka till den mappen här. Det som jag brukte att starta det är att öppna det som heter textur 3-bilde. Ser dere den? Her klikker på musa, åpne i, eller åpne med, og så velger dere Photoshop. Har alle fått til? Åpne Photoshop. Kanskje det tar litt tid, men sånn er det. Når vi er noe helt fremmed farvann. Når vi kommer så langt at den bilden er på plass i Photoshop, da blir den bilden automatisk kalt som en bakgrunn, hvis dere ser på siden i den layer-struktur. Ser dere der? Det kalles bakgrunn. Vi har muligheter å gjøre det om til vanlig layer hvis de vil ha. Det er bare å klikke på denne låsen her. Og da vil den kalles layer 0. Sant? Også, for at vi skal lage en planet, da trenger vi noe som er noe verktøy som gjør oss mulighet at vi selekterer noe som er rundt. Sant? Og da har vi en verktøy her, som heter Elliptic Marquee Tool. På engelsk. Norsk vet jeg ikke. Jeg bruker bare engelsk Photoshop, så jeg klarer ikke å huske hva det heter på norsk. Hvis de velger den verktøy... Ikke lassovark. Elliptisk marker. Ja. Den, ja. Og andre ting som må huske på, at det setter den fettering, eller hva det blir på norsk, til 5 piksler. For selve kanten av selve rundingen skal være litt uklar. For ingen planeten er helt skarp rundt, da får du en sånn litt kunstig planet. Og den finner dere helt øverste, så dere ser her. Ja, uttoning, da setter du til 5 piksler.
Så, da skal vi begynne å tegne denne sirkel. Og hvis vi tegner bare uten å holde shift-knappen, da kan vi lage sirkel akkurat sånn som vi vil ha, i hvilken bredde, eller om det skal være elliptisk, eller... Men hvis vi klikker på shift-knappen, da er det uansett hva vi gjør hvis vi forstørrer eller forminsker, da blir han helt oval eller rund. Får dere til? Og da er dere fritt å velge hvor dere vil den skal stå. Da må vi klikke på boksen-knappen. Det større spiller ingen rolle om det er liten eller stort. Det velger dere selv den sirkel, eller den område som dere vil ha. Når du har gjort den der, da går vi til noe som heter filter. Øverste menyen. Helt øverste. Og så velger vi noe som heter distort på engelsk. Forvrenging. Og så går det til sferix. Sånn sfere, oppå å si sånne... Tredje er derfor. Og det er kanskje det med alfabetisk plass. Ja, det tror jeg alfabetisk er satt. Men det er noe sirkel eller noe sånn... Hva da? Gule... Her er det gule. Det som, når du klikker det, da vil du få en sånn. Så bare prøv å klikke de forskjellige, og hvis ikke bare lukke den. Ja, det var sikkert tegning. Så da har dere muligheter å tilpasse hvor mye rundt skal være rundt. Men jeg anbefaler å kjøre på 100%. Og når du har gjort den der, trykker vi bare på OK. Da får du ikke bare ring. Da får du som en kule, ja. Men han fremdeles ikke vises ordentlig sånn som vi vil ha. Og det som gjør vi da, at vi klikker på command eller kontroll på PC, command og J for Johan. Da lages automatisk en ny layer som dere ser hos meg også, som heter layer 1 nå. Så hvis vi bare trykker på den liten øye som er under layer 0, da vil dere se at det er plutselig planeten der. Ok. Der fikk du bare det du valgte. Det er bare det som har valgt det, samtidig at du ser at kanten rundt er litt uklar, sånn at du får den illusjonen at det er en kule. Ja. Men vi skal gjøre noe mer for å få enda mer den illusjonen. Sånn. Da er det alle i hvert fall her i studio klart å få litt til. Det som jeg velte her, det var ganske stor, så da egentlig jeg trykker på command eller control T for Tore. Og da har jeg muligheten å på en måte forminske eller forstørre den planeten min. Så jeg tar den kanskje litt mindre, kanskje. Der. Samtidig så kan jeg flytte den litt på siden.
Ja. Jag ska bara visa något till de eller de som är inne här. Jag fick den bara så. Ja, det är på grund av att hvis du går tillbaka lite. Hvis du släpper bara klicka på den och så trycker du på den. Eller släpper den bara där hem. Ja. Så bara ta den bort den där och klicka där. Ta bort? Den klickar på... Jag ska ta hela bort den, bara den låsen ska bort. Ja, vilken? Jag kör, hvis du kansellerar. Så, så trycker bara på bilden med. Sånt. Du ser att han har lagat färdig. Så där går det kontroll eller command Z, vad är det? Angrepp. Nej, kontroll... Nej. Angrepp. Kontroll Z, tror jag. Där. Ja. Jag finner vilken där. History Palette. Vad heter det? Heter det inte History? Ja, det ska bli History, ja. Jag finner han nog svart nick. Där har du History. Där är det där nu. Ja. Nej, det är navigation. Där kom han. Ja, där kom han. Okay. Och då kan du bara gå tillbaka till starten. Ja. Jag beklagar för dere som är på nätet. Vi går inte vidare för alla här i studio har fått med. Knut, har du fått? Okej. Okay. Men som man ser att det är alltså allerede lite sån illusion att det är liksom sferiska, det är rund. Men vi ska göra det, vi ska hjälpa lite här. Och det gör vi med en verktyg som heter Adjustment Layer som dere finner nederst i hjørnet. Det ser som en cirkel som är sån sortvit sån. Klickar dere där. Så har dere möjlighet att välja något som heter Levels. Då kommer det upp en sån märke på att du har fortsatt där. Står det och... Hvor kommer det som en cirkel? Att det är inte möjlighet. Ja. Nej, för du är framdeles på den. Sånt. Då må du klicka. Ska jag klicka ut då? Tryck bara enter. Och enter. Här är enter. Okej, där då. Ja. Där och så har du något som heter level. Nivåen, ja. Ja. Okej. Okay. Och trycker på level och då öppnas en möjlighet att vi kan justera lysheten eller mörkhet som vi vill ha på bilden. Så det som dere kan göra är att dere kan ha den ganska mörkt, som dere ser här. Vi på en måte ödelägger helt planeten nu. Helt mörk planet. Om en gång när vi klickar på den verktyget, där dere ser att det plötsligt dyker upp också en kvit ting i den samma layer hvor den är. Det kvite kallar vi för mask. Det är den masken som vi ska på en måte, det är som en lärret. Och principen där är att allt som är kvit vises. Allt som är svart vises icke. Så, nu är det förhållande allt kvit, det vill säga allt som vi har gjort nu på den layer som, eller den verktyg här, vises. Men hvis da for eksempel inventerer der, klikker command I, da det plutselig en svart, og da vises ingenting det som vi har gjort med adjustment layer. Er det forståelig, eller? Kvit vises, svart vises ikke. Sånn er prinsippet på masken. Ok? Hvordan fikk du frem denne properties? På det her? Ja. Det har du enten så på siden her i linja, verktøyslinja. Jeg har ikke den linjen.
Eller han ska automatiskt öppnas när du för exempel kan rätta vad det är som kan börja på nytt. När du klickar på Adjustments Layer, Levels, så ska han öppna automatiskt. Men det gör han inte hos mig. Jag klickar Levels och han inte... Då kan du gå upp i Window och finna Properties. Den kommer på... Där ligger den på ett eller annat placering som du har placerat. Ja, den ser annorledes ut. Ja. Okej. Okay. Men jag har inte den där med... Den är ljus här. Kommer ner. Ja, kanske på den där. Där. När du råkar få till, då ska i alla fall planeten se väldigt mörkt ut. Men det klarar du i alla fall. Jag har inte den, den som du... Den här? Output levels. Output levels har jag. Jag har det möjlighet att göra en svart roll i själva histogrammet. Och jag kanske har ner den på den... Kanske har ner den. Det här var han det. Ja. Nej, men jag har den. Nu kör du den och har ju den laget. Det gjorde jag. Har du aldrig fått mörk? Du var aldrig kvitt. Command I. Okej. När du gjort den där får planeten svart. Då ska vi bruka en börste. Och varför ska vi bruka börste? Ja, för att som man nämnt upp sa att nu är det kvit masken. Men vi ska tegna med svart. Börste, det vill säga vanlig börste som är lite mjuk eller inte så väldigt hard. Så jag börste. Hur trött är du för att få det svart i den här? Kontroll allt samtidigt och så klickar du på börsten och så bara skiver du. Så hvis du skiver sidelängs, då blir börsten större eller mindre. Hvis du skiver upp eller ner, då blir börsten hard eller mjukare. Men det fick vi, alltså för att få den svarta främst där. Där du har en sån liten sån switcherpil. Vad är det switcherpil? Ja, där. Enten det eller trycker du bara på X. Okej. Okay. Sant. Nu har vi valt en passligt stor börste. Och börste ska börste med svart. Och det vill säga att nu ska vi skjula något som vi har gjort på den kvite. Så hvis vi klickar på den kvite masken och med svart kan vi bara pröva sakte och gå. Hvis vi tar med 100% då blir det allt borta, men vi kan justera till lite mindre att det blir kanske 20% eller 30%. Och så börjar vi att börsta bara upp. Och då kan vi justera det, enten större börsta eller mindre och så vidare. För att se allerede nu börjar liksom att få den illusion att här är en planet. Och det som är väldigt bra här att vi har, hvis vi klickar på den linksen här, då kan vi framdeles justera på om vi har lysare eller svartare den som visas nu. Och på den måten kan vi tillpassa akkurat så som vi vill att det ska se ut. Har alla fått till? Inte helt. Ja. Det har, för att få den börste liksom mjukare sån, det har du möjlighet att justera på hardness. Enten väldigt hårt, då är han väldigt sån rund. Hvis du reducerar på hardness, då blir han väldigt mjuk som ni kan ta. Och hvis du ska... Men kan du göra för att öka den här färden? Om du tar upp och ner? Att klicka på, när du har börste på, så klickar jag på Ctrl-Alt.
Samtidig, og så klikker de på børsten ned, og så sidelengs, da blir han større og mindre, opp og ned, da blir han sterkere eller mjukere. Så vi ikke har alt hva du prøver da? Option. Option, ja. Da funker det. Hva du gjorde egentlig med det her? Ja, det er ikke den siste. Så du børster over det panelet? Ja, jeg velger å klikke på masken, for masken er hvit, sant? Og så velger jeg svart farge, for nå skal jeg ta bort all den der fra det som jeg lager. Og da bare jeg børster sakte over med enten 100%, eller jeg anbefaler å gå litt ned, kanskje til 20%, og så starter først litt og litt og litt. Hvis vi har gått for mye, og så børster over, øy, der skal vi ikke ha, sant? Da egentlig bare skiftet tilbake til hvit børste, og da kan vi få tilbake den som egentlig vi har tatt børste. Skjønner dere? Hvit, svart på masken. Hvit. Eller command i. Ja, eller det, da blir det litt sånn at du bare bytter. Og hvis jeg klikker nå på command i, da er det plutselig sant, motsatt. Ja, ok. Du tar bare en del av det. Ja, for da bytter du en maske. Ja. Da bytter du en maske. Ja. Det er veldig farlig på pensel. Det blir sånn en natt- og dag-illusjon. Ja. Så, ok. Da har vi fått i hvert fall en planet som ser litt at det, lyset kommer opp ifra ned. Men vi kan også trykke på nytt på command T, og så kanskje vi roterer litt at det tilpasser hvis vi har behov for det. Altså. Så vi kan gjøre alt så lenge vi beholder oss på, eller vi merker den området. Hvis layer er merket, da gjør han de tingene som vi gjør gjennom beskjed om. For egentlig datamaskinen er veldig dum. Alt som vi gjør, det er egentlig det vi som gir beskjed at det skal gjøres. Ok, da går vi videre. Nå har vi fått cirka det. Men det er mange av de planeter som Saturn og de andre, de har sånne ringer rundt. Så min mikrofon for og går det. Prøver å få den tilbake. For nå skal jeg prøve å lage de ringer også. Men også med å bruke av Adjustment Layer. Klikke ned. Men nå skal vi velge noe som heter Solid Color. Har alle funnet den? Jep. Klikker der, da er det plutselig helt svart. Men vi vil ikke ha svart, vi vil ha kanskje enten grå eller litt sånn rosa, rød kanskje. Det spiller ingen rolle hvilken farge dere velger nå, det kan dere endre etterpå. Og det er også fordelen med Adjustment Layer, du kan gjøre hva du vil etterpå. Ok, nå har vi fått heldekkende farge over hele bildet. Og nå kan vi klikke på den masken som er hvit. Og invertere den til å bli svart. Og det gjør vi med å klikke på Command-I. Ja. Da får den på en måte skjult. Den vises ikke. Men nå skal vi på nytt med børsten prøve å få noe tilbake fra den farge som vi velte. Og da kan jeg velge en børste som liksom har hare, eller som er rund helt, at det ikke er sånn mjuk. Ser dere det? Jeg kommer ikke tilbake på planeten. Sånn her. Du kommer tilbake til planeten, for nå kommer det ringa snart frem. Det er nummer to som heter hard børste, veldig hard børste. Og som dere ser her oppe i hjørnet, helt øverste hjørnet, finnes det muligheter å lage den børsten litt sånn oval. Ser dere det? Hvis dere klikker på denne rundingen der, og så holder og trykker nedover. Ser dere det? Og da lages den automatisk en sånn elliptisk. Og graden av det elliptiske kan dere justere selv som dere vil ha. Samtidig på størrelse som vi har sagt, command alt og enten større eller mindre. Men jeg bruker har litt større enn planeten i hvert fall. Det som vi også gjør på denne er at vi kan justere hvilken retning det skal gå. Med den pilen som er der, kan bare løfte opp eller ned. Og den vil gjøre at vinkel på
og den børsten blir litt annerledes. Og så når vi velter, så er det cirka, ok, her skal være min ring rundt planeten. Da velger vi farge hvit, sant? For vi har svart nå foreløpig, for at det ingenting vises. Men hvis vi velger hvit, og så velger vi 100% i. Og så klikker vi der hvor dere vil at det skal være. Nå har han laget en pittesmå, sant? Større, større og så videre. Kanskje bare litt tilbake. Litt tilbake. Den. Alle har fått nå de ringene, men nå har vi på en måte laget den ytterste ring. Og så nærmere planeten vi kommer, så mer uklar de ringene blir det. Sant? Sånn som Saturn, de har ganske sånne tydelige ringer rundt, og så blir det litt sånn uklart og så videre. Og det gjør vi på den måten nå at vi lager den børsten litt mindre enn det som vi hadde tidligere. Sant? Og nå må vi velge svart. Nå skal vi ta bort litt av den intensitet som er nå. Nå er det 100% på den. Vi tar svart, og så reduserer vi til kanskje 60% kanskje. Og så klikker vi på. Ja, da skal vi gå rundt og se på hva dere gjorde. Og da klikker du. Så må du først velge det litt mindre, kanskje til 60-70%. Ja. Og så klikker du der, liksom. Der. Og så lager du enda mindre. Og så går du til. Jeg husker hvordan det var det raske. Så jeg brukte det her, egentlig. Ja. Det kan du raske, de to. Kontrollakt. Ja. Men den her for liten. Ja, det skal være større enn planet, for at, sant? De ringer, de krasjer ikke med planet. Så alt annet med syke her, det. Ja. Jeg måtte gå tilbake for å gjøre den første mykere. Eller kan du bruke det her på? Ingenting av de. De skal være normale. Normale, ja. Mm. Ok. Og så presser de litt ned på. Det første tatt til 100. Til 100? Ja, først til 100, sånn, for å få den der hele ringen. Okay. Alt til 100. Og 100 den her, ja. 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 Sånn. Smutting. Ok. Så da lager de børste større. Smoothing, 10%, ja. Men klarer du å skal se hvis du klikker på den oppe? Jeg skal ha den mye mindre. Er ikke det? De skal større. For at de skal lage en som går rundt hele, sånn. Ja, men nå var det bare for å få. Du er på den, ja, ok. Ja. Okay. Ja, da er du på en måte, merker du den. Ja. Og så velger du en børste som er mjuk, ikke har. Går. Hvor gjør jeg det? Klikker på den. På den her? Der hvor det står 220. Ah, der har du det. Der, og så hardness, bare sette den ned til. Helt ned. Da har du en telling i her. Ja, bare til å lage flere sånne. Men hver gang når du lager ny ringen, da reduserer du. Eller du øker. Intensitet. Så han lagde litt mindre børste, og så går det innover, og så setter han til. Du kan lage mindre børste? Ja. Så
sant? Redusere der, ja. Så klikker du nu til hva du hadde 60 før, setter du til 70. Rundt, du har liksom bare avtrykk. Ser ja, men tjum, tjum. Da tar de opp til da, hvis det kanskje. For det er mulig at det er 60-70 såpass nært at du ser ikke forskjell. Ok. Nå tar vi en rask repetisjon fra begynnelse, og skal vi se hva som skjer her. Vi hadde først en starten, hvor vi lager en sirkel. Vi har satt på 5 piksler til feathering, eller litt uskarpheter på kanten. Vi har fått en sirkel. Vi har gått opp til filter. Vi har valgt distort. Altså. Filter, vi har valgt distort, og vi har valgt noe som heter spheric. Når vi har gjort den der, da har vi fått en sirkel som har utseende som her. Neste som vi har gjort, vi har lagt en ny adjustment layer med level, hvor vi har laget den veldig mørkt. Jeg ser hva det var her. Skjøl, det var der. Vi har laget veldig mørkt, men med hjelp av en børste har vi på en måte fått tilbake den lysheten, det vil si at vi har skjult det med svart inn i en hvit masken. Da har vi fått tilbake den lysheten på øvre delen av planeten. Og neste som vi har gjort, vi har plassert de ringer rundt hele. Det som vi kan gjøre nå videre, vi kan justere de for eksempel, de kan være mindre eller større som tilpasset, gjør hva vi vil med den der, hvis de er løst på. Da trykker vi på Ctrl eller Command T for Tore. Men da må du merke at du befinner deg på masken. Sant? Når du på masken og Ctrl T, da har du mulighet til å forstørre eller forminske de ringene. Samtidig at hvis de er i kanten oppe eller på siden, litt ifra selve, den har du mulighet til å justere eller tippe på siden. Er det det samme som transform? Ja, det er transform, ja. Det som du har i, eller er det? Ja. Ok. Og det neste som vi har gjort, at vi har på en måte bare malt inni tilbake med svart, og vi skjulte den mer og mer, de ringer som er rundt. Og når vi har gjort den der, da gjør vi det siste, liksom finish på den, det er at de ringene er ikke så skarpe, de er litt sånn blørete også. Sånn, det er ingen ringer for å få sånn helt sånn naturtro. Da burde det vært litt sånn blørete. Og da har du mulighet til å gå på filter. Den som heter blør. Eller, og den som heter Gaussian blør. Ja, hva er det på norsk? Gjør uskarp. Uskarp, ja. Gjør uskarp. Og så gjør du noe velger den som heter Gaussian blur. Hvordan får man ut det? Vi har noe venstre. Vi mot venstre og vent på melodien. Vi har her litt sånne utfordringer med noe som ringer på døra og så videre. Ok, men da har dere mulighet til å bløre som dere
vill, enten mer eller mindre avhängig av behovet för. Filter, blör, det gör uskarp och... Har du valgt den där, du må trykke i masken? Ja, masken må være. Så? Blør, og gersen blør. Det är uskarp, det här gör uskarp eller? Fick du till? Ja. Jag ska bara se och hjälpa de som är här. Gips. Smart uskarp. Ja. Yes. Så kan det gå där, ja. Och så kan du justera det som hur du vill ha som rättningar att ska gå och större sig på. Men du måste ha större börste hvis du kör den till ännu större. Prøv å sette den over, så ser du hvor mye, hvor stor den er, annerledes for liten, og sånt. Så lag den sånn at det er herifra dit, kanskje. Der, for eksempel, sånn. Og ta 100% nå, og da skal det være hvit farge på børsten. 100%, hvordan velger du den? Der. Den står på 100. Den står på 100. Sånn, og så setter du hvit i stedet for svart. Ja, det må jeg gjøre. Og der gjør du enten at du klikker på den der pila som er der, ja. Eller att du trycker på X bara. Ja. Bara tryck kan se. Och så trycker på X. X. Ja, det är en växel. Ja. Och då klickar du bara på. Ja. Du ser att du har fått en börste som är inte har. Okej. Okay. Det är sånne smart. Smart. Ja. Ja, det bestämmer du själv. Pröva du att gå ut. Och de som är färdiga så då kan se också att det är möjligt hvis de klickar på tillbaka till den rosa eller röd eller vad de har farge. Och då klickar på den, då har de möjlighet att ändra farge på de ringar runt. Och då är det lurt att få några farge som på något sätt liknar planeten, för det är aldrig någon sån stora skillnad mellan. Märker du ringen för dig? För att göra alla de tingen, då måste du märka masken. Du märker masken, går du på filter, blur. Fick du ändra på uskarpheten? Nej, jag vet inte hur jag ska se det. Ja, det ändrar sig i uskarpheten. Men det vill automatiskt visas där. Ja, men det ser ju inte. Är det radius? Så prövde jag andra. Här ska vara det. Nej, det är inte där. Så då måste du avbryta och pröva på nytt. Uskarpheten. Men är, kanske står, är för den här är aktiv? Har det något att säga? Nej, det ska vara aktiv. Det är ja, bra. Den är aktiv. Ja. Då går du på filter.
Gjør uskarp. Jeg tror også. Smart uskarp her. Prøv å gjøre uskarp, hva du får der. Smart uskarp. Eller smart. Men det skjedde ikke langt å gjøre uskarp. Nei, ta ut på det smart uskarp. Det er idiotisk når du ikke kan hva det heter på norsk. Ja. Norsk Photoshop er bare forferdelig. Men det er ikke noe med det her med lav og kvalitet. Nei, det skal ikke. Det har jo ikke vært der før, så. Nei. Nei, for du ser at det... Du ser ikke noe, da. Ja. Det skjer ingenting, egentlig. Nei. Ok, men det kan vi vente litt, uansett. Så her ligger en ring bak det. Du har ikke ringt bak. Mm. Håpløst der. Jeg fikk jo til den ene der. Ok. Men det som er bra for at det må du merke på der. Sånn? Det er liksom det skal vi jobbe med. Og da velger du den børste som du vil ha. Og den skal være sånn hard. Det har vi velgt, sant? Og da kan vi legge den litt mindre. Og så må du velge i børsten der, eller formen på børsten. Ja. Og det hadde du på... Nå har jeg jo ryddet ut. Ja, kanskje å begynne oss. Der. Der? Ja, der er formen, ja. Og da kan du ordne formen, og samtidig retningen. Ja. Sånn cirka der, sant? Og så lager du den større, litt for at det fremdeles er liten. Der, kanskje litt der. Jeg tror jeg satte noe inn i mettene. Går det an å fjerne det da? Da maler du bare med andre farger. Viskler? Går det an å ta... Ja, du kan ta viskler også, men det beste er at hvis du har malt det med svart, da maler du, eller med hvit, da forsvinner den. Hvis det er på masken, sant? Ja. Masken, sant? Og så tar du en svart børste og maler det over. Ja, nå er det svart børste, og så maler du over, da forsvinner den. Den bløringen fant jeg ikke ut hva dette på norsk, dessverre. Uskarpmaske. Ja, uskarpmaske. Kjører den helt opp her, den ender seg pittelitt der, men det blir ikke noe... Ikke noe dramatisk, nei. Er det for at den er brukt for hard børst, eller? Nei, det skal ikke være. Det skal automatisk kjøres på. Men det er mulig at noen andre ting som overstyrer det, som ikke er, ser på. Ja. Men la den være, så kan vi i hvert fall få den i gang. Ok? Men det ser vi nå også at nå vises det hele ringen. Men som regel det ringen går rundt planeten. Og da må vi på en måte gjøre sånn usynlig akkurat den delen her. Sant? Og hvordan gjør vi den for å være usynlig? Børste med hva slags farge? Svart. Svart, helt klart. Men du trenger ikke så elliptisk, så da kan vi velge tilbake den børste som er litt mer rund. Sant? Som er helt rund. Og så tilpasser litt størrelse på. Svart. Vi prøver å være sikre at vi er på masken. Og nå kan vi bare ta bort. Klikke oss på. Og her kan du gjøre ganske nøye og fint sånn hvis du har tid. Sånn at det blir helt perfekt. Ellers kan du gjøre fort sånn som jeg gjør nå, bare for å vise prinsippet. Sant? For nå har du... Ja, den tar du hard, ja. Ja, det beste er at da begynner i hvert fall med hard til... Og så kan du justere etter hvert. Men sånn å si at da trenger du kanskje litt tid å få det helt perfekt. Men nå allerede, nå ser dere at det ser veldig fint ut. Sant? Nå har vi selve planeten, vi har de ringer rundt. De ringene kan vi endre farge med å dobbeltklikke på den farge som vi ler her. Så kan vi endre akkurat den farge som vi synes at det er best for.
Okej? Så langt. Men nu må vi få oss noe bakgrunn. Sant? Vi må jo plassere denne planeten i verdensrommet. Og det gjør vi på den måten at vi henter et nytt bilde. Sant? Og det gjør vi. Vi kan file, det vil si fil, eller hva det er på norsk, og plassere det i embeddet. Innebygd, ja. Og så går du på den mappen som heter Planet og designelementer. Og her har vi noe som heter for eksempel Nebula. Det heter Nebula. En sånn mørk med sånne litt sånn blå inni. Det ser sånn ut, hvis du lurer på. Så plasserer du den. Og så justerer sånn at det dekker hele bildet. Og hvis vi på den nye Photoshop, hvis vi ikke holder shift-knappen, da tar han proporsjonelt endringer på størrelse. Men hvis jeg klikker på shift-knappen, da kan vi dregge og sånn som passer oss. Og når vi har plassert det sånn som vi vil ha, trykker du på Enter, og da er vi på en måte plassert det bildet der. Men det ligger ganske foran alt annet som vi har laget. Og hva dere tror, hvordan skal vi få dem bak? Da må vi flytte den layer. Nå ligger den helt øverste. Og layer er sånn, det som er øverst, den vises. Og så lenge du ikke gjør den litt sånn gjennomsiktig, da vises ingenting under. Så da kan du egentlig bare ta tak i den leien der og trekke den nedover rett under vår planeten og slippe den der. Jeg gjør en gang til. Han er helt øverst. Jeg tar tak i han, klikker og holder, trekker den ned og putter den rett under planeten vår. Hvordan heter du den nebula inn der? Jeg gikk på noe som heter fil. Plassere innebygd, eller place embedded. Og nå har vi plassert den under. Og nå ser jeg automatisk at okay, planet er ganske stor. Og ringen er ganske stor, så det tar så veldig mye plass hos meg. Og det har dere nå lært at det som er nederst, det på en måte er det bunn. Og så bygges hver layer som vi legger opp, har et annet påvirkning til den som er nederst. Og for å få bort den påvirkning, da gjør vi med masken. Setter vi svart, da er det ingenting påvirkning. Setter vi hvit, da er det absolutt alt påvirkning av den layer. Men på en hvit kan vi tegne med svart det som vi har lyst til at det skal vises. Eller ikke vises, avhengig, og så videre. Ok. Nå ser jeg at den planeten som jeg sier er ganske stor i forhold til den bakgrunnen som jeg har. Så da må jeg på en måte gjøre noe med den. Forminske dem litt. Og hvis jeg forminsker bare planeten som er her, da vil det på en måte ikke passe med ringa. Så derfor må jeg merke alle de layere som vi hadde nå, for eksempel, både planeten, vi har den adjustment layer hvor vi har justert det svarte eller mørke, og vi har de ringene. Merker vi alle tre, og så går vi ned i menyen, og så setter de i en, på en måte i en gruppe eller i en folder. Ser dere det? Merker tre, alle tre, og klikker på den som er rett ved siden av adjustment layer. Det er en sånn folder-ikon. Samme som en mappe-ikon. Klikker der, da samles de på en måte i en beholder. Og når jeg merker den sånn som jeg merker nå, hvis jeg klikker nå på Ctrl-T, da har jeg muligheter å forminske eller forstørre absolutt alle sammen samtidig.
Ser dere det? Så da kan jeg forminske sånn som vil passe med. Samtidig kan jeg vri hvis jeg trenger den. Og trekke den og plassere der hvor jeg vil ha den. Når du... Hva er det du sa? Når du trykker Ctrl T så skjer det ikke noe. Jeg står på gruppa. Det står noe... Det står noe om at gruppa ikke var sammenslått. Ok, hvis du klikker på nytt på den gruppa, på den pila der. Ja. Det skal egentlig gå. Ja. Att det är kontroll. Är command. Och är command. Command. Ja, då. Ja, kontroll är det på PC. Kontroll och command, ja. Har du också fått det? Omtrent. Kan jag gå vidare? Okej. Okay. Då har vi fått det på plats. Och nu har vi det allerede begynt att få väldigt pent bilder hvor vi har planet och så har vi bakgrund. Och då kan vi hämta mer bakgrund. Vi kan leka ända mer. Så då gör vi på nytt. File. Place embedded. Och hämta något som för exempel kan vi kan hämta det är en bakgrund som heter här så ser sån ut. Och principen är det samma. Nu kan vi träcka den rätt upp för nebula eller nebula. När du har gjort den där, då har vi möjlighet att leka oss lite med har alla fått. Når du plasserte alle som skal plasseres på plass, da trykker dere på den blendingsmuligheten som er i den nedtrekksmenyen her. Og da er det bare å prøve hva som passer mest. Hvis dere bare tar med musepeker over de forskjellige, da vil jeg se hvordan det påvirker den bildet som vi jobber med. Og når vi finner noe som vi synes er pent og bra, da kan vi bare klikke OK. Da er vi på plass. Men samtidig vi har vi muligheter å justere gjennomsiktighet av den layer med det som heter opacity, eller vet ikke på norsk, den heter vel... Fyll. Ja, fyll, ja. Så da kan det egentlig der justeres. Det er opacitet, ikke det? Hva er det hva slags fyll du valgte for å fylle? Jeg valgte det som heter bakgrunn, vet ikke. Ja. Alle får til. Ok. Og da har vi på en måte fått planeten på plass. Så nå kan vi plusse med masse mer. Alt avhengig av hva vi har løst på, om vi har løst på det skal være mer. Eller at vi kan klikke på det øverste, som er på det øverste nivå eller layer. Som er egentlig nå den gruppe. Og så går vi ned til Adjustment Layer. Klikker vi der. Og så velger vi noe som heter Color Lockup. På engelsk, på norsk heter det farge... Fargebalanse eller slow farge? Ikke fargebalanse i hvert fall. Fotofilter, kanalmix,
Och kan fotofilter kanske. Är fotofilter där gör du bara orange eller sån där förskälla, inte fotofilter. Det ska det är Mm. Nej, nu letar jag på måte de presence eller ja. Och då vill dere ha möjlighet att Vad heter det på norsk? Ja. Och då får dere en Photoshop och har predefinierat egen på måte. Valg som dere kan bare klikke dere igjen og se hva det som passer mest til den looken som dere er interessert i. Og samtidig at hvis dere finner en looken som ser veldig fint ut, men det er veldig sterkt, da har dere muligheter å gå på nytt på den opacity. Och justera lite att det inte blir så dominerande. Går det bra? Det är väldigt stille. Då är det enten positivt eller negativt. Mm. Justera cirkeln, då går du på här. Ja, det där. Ja. På den översta. Där. Där, alltså kan du justera på. Sant, för där vill ja. Du se att det. Mm. Och så kan ja. Det ska bort det kvita där nu. Nu får du här lov att borsta någonstans där. Ja, hvis du går på den gruppen för att du har passerat den i gruppen sånt. Den pilen som är rätt på sidan där. Ja. Som är med där. Där. Och så har du på den nivå, tror jag, nivå 2 som du hade. Där ja. Och där du svart. Eller kvit, jag husker inte hur som kvit. Ja. Där har du, sant? Här, sånt ja. Då, här tar du den här med. Ja. Och så släpper du den där. Och så går du lite längre ner för du har mer här nere. Okej. Okay. Ser på den där bilen. Och så träcker han under den layer 1. Och där. Ja, för då. Ja. En lagan bara också, det kan du göra. Alltså du lagar en mindre, det blir så stort. Ja. Okej. Okay. Är det något som du tränger? Nej. Det går fint. Ja, det här ser pet ut. Ja. Det är väldigt skarpt. Ja, men det är enda att vi finner den rätta norske, för då vill du få ett blöran lite. Men det som också kan du göra för att få den lite mindre att du väljer i den gruppen den pilen där. I den gruppen, ja. Där ja. Och väljer du den, klickar och så tar du lite mindre att det inte blir sån 100 sätter på. Okej, okay, så det där får jag upp ja. Här. Ja. Då får du i alla fall att det inte blir så väldigt dominant sånt. Okej. Okay. Går det bra där? Yes, men då har vi fått på måte laga den bilden, men vi kan göra en liten touch, sista touchen på den bilden, det är att vi ska placera ett par radarer eller såna parabolantenner som är på jorden eller på den planeten våres. Och det gör vi på nytt, så går i file. Ja. Place in bed. Och så väljer vi den antenne som ser sån ut. Som är hämtad från Pixabay, sant? Dubbelklicka eller placera. Och så, vad som är nästa? Det är två ting som vi kan göra nu här. Vi kan förminska den allerede nu. Sån som den är. Och tillpassa hur vi ska ha den. Eller att vi har den i stor format som den är. Trycker vi på enter.
og setter vi en masken. Og for de leire som ikke har masken i seg selv, sånn som de alle andre som er her, da har vi mulighet til å sette masken som er nederst i menyen, ser dere her. Klikker vi der, da dukker opp den masken som er hvit. Og hva gjør vi da? Da tar vi svarte børsten og maler vi over på den som ikke vi lyst til det skal vises. Og da setter vi på 100%. Og så kjører vi bare bort. Og så det er liksom ta tida hvis vi skal få helt perfekt. Men det viktigste er at dere skjønner prinsippet, så når dere sitter alene hjemme så kan dere sitte i fred og ro og gjøre de tingene. Hvordan fikk du opp den maskefirkanten? Den maskefirkanten her fikk jeg for å klikke når jeg først velger på den layer hvor det er, og så klikker jeg på den menyen her. Der nede det står mask og klikker der, da dukker opp en sånn masken der. Så da er det egentlig å prøve å få mest mulig bort fra de antenne. Og når vi har fått det mest mulig borte, da kan vi trykke på command T eller control T og forminske og vri den litt. Det tilpasses til. Jeg prøver å gjøre det der for å minske det, men å ta kommand T, men det kommer ingenting. Da må du merke den layer. Ja, men det har jeg gjort. Den kommer. Jeg er på den. Hvis du skal hele planeten alt. Da må du merke alle. Alt. Ja, da må du merke alle de tre. Den også? Ja, da må du holde skift. Åja, så holde skift ned og så ta alle. Alle tre, sant? Og nå kontroll T. Command T. Jeg kjenner ikke. Men jeg kan gå ned på. Nei, det er ikke der. Ingenting av det som skal. Og så kan jeg låne litt. Ja. Så hvis vi tar den og de tre lager vi i en mappe. Sånn de er alle samlet i et. Og prøver nå kontroll T. Det var merkelig. Er det noe på grunn av at det er det er noe merkelig med den. Hvis jeg klikker på her og trykker på Ctrl T, da kommer det. Ser du? Ja. Der kommer det fra borte. Der skal jeg se. Der. Og da er vi dit. Og da skal den være på. Ja, akkurat. Ctrl T. Og da skal egentlig ha nytt utgangspunkt. Merkelig. Free transform. Han viser ikke hos det. Du har ikke noe lås på den, nei. Jeg har ikke gjort noe feil, kanskje. Den er bra, ja, den er bra, ja, den er bra. Ja, hvis man får det til. Ja, det var merkelig. Jeg har ikke svar på hvorfor ikke. Men hvis jeg prøver enkelt, den vil ikke enkelt heller. Så det er et eller annet som du har gjort. Du kan ikke som gå i menyen heller. Nei, for at jeg prøvde. Men da må du bare leke med stor. Med stor planet. Har du finnet? Ja. Ja, nu har vi kontrollen. Perfekt.
får gjøre det her mindre. Jeg skulle trykke på noe kommando. Ja, du trykker på den første. Første. Og kontroll, eller kommando T. T. Sånn, og så kan du... Ja, ja, det er bare det. Så bare trekker den i, og så lager du minus samtidig at du kan vri etter hvor minus du skal plassere den. Har alle fått utom av Freddy å plassere de antenner på? Jeg kan vise en lettere måte å gjøre også, men det er bare de som har nyere Photoshop. Hvis du går på plassere, jeg kan plassere på nytt en antenne, som her. Også en verktøy som er på siden, som heter Object Selection Tools. Finner dere den? Eller har dere alle nyeste versjon kanskje av Photoshop? Du gikk på den. Vanligvis står den kanskje på Quick Selection Tools. Men noe som heter Object Selection Tools. Det var sånne firkant i menyen. Ja. Og da er det egentlig bare male dere eller velge hvilken område han skal jobbe med. Slippe. Da jobber Photoshop og leter og finner det som er. Sant? Og når du finner der, da klikker dere på masken som er nede. Og da er det plutselig bare den. Ja, sånn som her, at så lenge de har den, klikker på den, og så det er bare klikke og trekke en område, velge en område, hvor det skal være. Klikk og slippe, da vil Photoshop lete seg igjen og finne. Og da setter du bare masken over, og da er det plutselig nesten ferdig. Det er sånne små justeringer som skal til og fylle på. Ja. Så bruker du en quick selection tool, det er nesten det samme. Ja, ja det er nesten det samme. Ja. Mm. Ok, jeg ser at det omtrent alle har fått som skal. Men vi må justere litt på, for at det blir veldig sånn skarp den bildet i forhold til alt andre er liksom blørret, som dere ser her. For da må vi på en måte gjøre den litt uskarp. Og da velger vi selve bildet. Så går vi på filter. Blur, hva heter det på norsk? Gaussian blur, som vi ikke klarer å finne. Er det variabel uskarp? Ja, prøv variabel uskarp. Quick selection, magic one. Så i hvert fall gjør den litt uskarp, at det ikke er helt skarp. Når du har gjort den der, da skal vi samtidig prøve, for at det ser at det er veldig sånn avgrenset område hvor de antenna er. Så på den masken kan vi velge en veldig mjuk børste. En liten og mjuk børste. Og velger vi 50% cirka. Og så prøver vi å tegne bort med... Nei, sånn, unnskyld. Det skal være svart.
Og sakte bare litt og litt og litt og litt, og så tar vi bort de kanter at det ikke blir så veldig skarp overgang imellom antenne og selve planeten. Hvis det går for lite, da bare øker du i stedet for 49, setter den på 60-70, og så blir det mer og mer muligheter å ta bort. Sånn, det blir straks litt bedre. Samtidig at hvis de mener at det er litt for mørkt, det antenne i forhold til andre, da har du muligheter på nytt å klikke på Adjustment Layer og velge noe som heter Kurve eller Layers. Det spiller ingen rolle, en av de to. Vi kan da prøve litt på Kurve. Og da har vi muligheter å øke eller gjøre lysere eller mørkere hvis du vil ha. Og kurven er plassert sånn at på venstre er skyggeområdet og på høyre er det høylysområdet. Og hvis vi tar på midten, da er det midtånd, eller de sier de som er i midten. Og da står dere ser nå at hvis da gjør endringer, da endrer hele bildet. Ser dere der? Men vi er ikke interessert at vi skal endre hele bildet. Vi vil akkurat den objektet der, eller den antenna. Det finnes en liten sånn knapp her, som på en måte knytter ihop den med den som er rett under. Så hvis jeg klikker på den, da påvirker jeg bare antenne. Ser dere det? Og det samme kan også gjøre at hvis jeg for eksempel velger farge, colorvalg for eksempel, da kan jeg egentlig enten påvirke hele bildet, eller at hvis jeg klikker på den lille dingsen der, da påvirker jeg bare antenna. Og det er litt sånn rød, for at planeten er litt rød hos meg, så da prøver jeg å tilpasse at det ligner på farge som er mest naturlig der. Er den forståelig? Jeg tror kunne ta den skulle ha. Skal vi ta en gang til? Når du gjorde den der, sant? Da har jeg på selve antennen har jeg den masken der. Og masken er på en måte svart, for at vi har på en måte alt rundt er svart, bare antennen som er hvit. Og det er ganske liten, for antennen er liten. Men vi kan tegne med hvit. Da vil vi få tilbake. Men hvis vi tegner fremdeles med svart, da tar vi bort del av antennen. Og det vi også gjør, sant? Vi vil på en måte ta bort litt av denne bunn, for samme sånn at den drukner inn i planeten på en måte. Og da er det veldig viktig at du ikke tar så veldig hard børste. Hvis du tar veldig hard børste, da vil det være på nytt laget en ny hard linje. Og vi vil ha en mjuk linje imellom overgangen. Så hvis vi får vi det normale bildet sånn som det er. Da fremdeles er antennen ganske stor, så da kan vi ta av for minske den enda mindre. Flytte den enten der, eller plassere den der. Alt avhengig av hva vi synes er det best. Vi ser at det er liksom kanter her vises, og da er det på nytt at vi velger børste med svart, og så prøver vi å male over akkurat den området der. Og det kan vi også gjøre at vi får større bilder hvis vi hvis de mener at den er... Så hvis de har nok tid, da kunne vi helt precis gjøre sånn at det blir vanvittig bra. Du ikke nesten merker at det er juks. Men allerede nå ser det veldig fint ut. Nå har vi fått. Og da kan vi plusse på at vi kan sette mer bakgrunn, mer stjerner hvis vi vil ha, eller endre farge litt i stedet for at det skal være sånn lilla og rød. Da kan vi klikke på den bakgrunnen som er her. Trykker vi på Adjustment Layer. Og setter vi for eksempel color balance.
Og så sier jeg at det skal påvirke det som er under, og da kan vi justere den farge som vi vil at det skal være. Har dere noen spørsmål så langt? Jeg bare prater og prater og klikker. Hvordan skal vi huske det? Ja, det vil sikkert på video han Eivind legge ut. Men så dere ser, nå har vi allerede laget 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 leirer vi laget. Ja, yeah, King of Layers er vi nå. Og vi har laget første bildet. Og da synes jeg at vi trenger kanskje en liten 5 minutt pause, at hodet litt summer seg ned. Og så skal vi prøve å få den andre bildet. Vi mangler en person. Perfekt. Yes. Til dere som er på nettet, vi er snart klar. Vi har bare manglet en person, og da fortsetter vi videre. Neste steg, det blir at vi skal lage det andre bildet, det vil si den jorda som på en måte brenner og blir til litt sånne halv jord, halv brent jord. Og da kan vi bare gå på og åpne den mappa som vi hadde med planeter. Og det har et bilde som heter Earth, det vil si se sånn ut. Ser dere den? Og så kan dere åpne i Photoshop. Er alle åpnet? Perfekt. Og som vi har lært at det står som bakgrunn, men vi vil ha det skal være en layer. Og da klikker vi bare på den liten hengelåsen og tar den bort. Kan du heise et sånt bilde bare rett inn i Photoshop? Ja, det kan du også gjøre. Ja. Ja. Og det som jeg ser at bakgrunnen er på en måte svart. Så da lønner det seg også å bare gjøre en adjustment layer med solid color som er svart og trekke den helt nederst på en måte. Jeg gjør det rask, men bare si fra hvis det går for fort. Heldekkende farge, svart. Da vil den dukke opp automatisk øverst, sant? Sånn som her. Men da tar du bare tak igjen, og så putter han helt nederst. Bare spør. Ja, når du hadde trykk på det, den heldekkende farken, ja. Skulle du trykke på OK bare? Ja, trykke bare OK, eller renter eller sånn. Jeg tror det er veldig svart. Jeg kan prøve å gjøre det en gang til. Her. Adjustment layer. Solid color. Da får du velge hvilken farge vil du ha. Velger du helt svart. Trykker du OK, da har du fått en svart som dekker hele bildet. Ta tak i hele den layer og trekk den ned. Så da har vi for eksempel, hvis vi har lyst for å forminske den planeten eller vår jorda, merker vi den layer hvor jorda er, command eller control T, og justerer vi at det er litt mindre. Og på grunn av at vi har lagt en svart bakgrunn, da blir det ikke på en måte tomrommet sånn som ser sånn ut, for eksempel. Så da har vi på en måte allerede nå fått fint. Jeg hører jo sånn, der, er det noen spørsmål? bare spør. Og spør hei, så kan de som er på nettet også høre hvis det.
Det som er også lurt å gjøre er at hver av de leire som vi lager, at vi nevner eller setter navnet på dem. Det er dobbeltklikket på selve navnet deres, og skrive hva som er hva. Bakgrunn, ørt eller jord eller jorda, et eller annet. Og så videre og så videre. Når du gjort den der, og tilpasset sånn at jorda er litt sånn lite, sånn gjør nok plass etterpå å sette litt andre ting. Da går vi på nytt på File, Place Embed. Og da velger vi den som heter Tekstur 2. Tekstur 2 som ser sånn ut. Da lager vi en planet, og nå har dere lært tidligere hvordan dere lager en planet. Sant? Vi bruker den sirkulære verktøy. Klikke, holde, trekke ut til å bli en runding. Slippe. Setter vi 5 piksler uskarphet, eller feathering. Nå har vi gjort den der. Går vi på filter, distort, spheric. Hvis jeg trykker nå OK, da vil det vært feil. For da får vi ikke lage selve planeten, da er vi bare gjennom den bildet som vi har. Og det er på grunn av at den bildet som vi har lagt ut her, har noe som er et sånt smart objekt, kalles det der. Men vi skal lage det at det blir pixler der, så nå er det bare sånne databilder på en måte. For det smart objekt er sånne logaritmer som styrer der. Men hvis vi høyreklikker på der, og så klikker vi på Rasterize Layer. Fikk dere den? Og gjør den samme prosess på nytt. Filter, distort, spheric, OK, command eller control J. Og nå kan vi bare skjule hele den bildet som vi har hentet. Da har vi fått 2 planeter. En dokker, har dere fått? Nei. Jeg skjulte bare den utgangspunktet, den bildet som vi hentet. Høyreklikket først på der, og så Rasterize, ja. Hva er det på norsk? Pixellerer. Ja, punktgrafikk av det. Det har vi den. Sånn er når vi ikke kan norske ord. Og når du har gjort den der, da trykker du OK. Og da trykker du Command eller Control J. Og da lages automatisk en ny layer med bildet av den planeten. Og da kan du skjule den underste, det er tekstur 2. Og da får du planeten. Det er bare noen par minutter å gå rundt og se hva de gjør. Og prate mens jeg gjør det. Etter her blir det flere ting som ligger under. Ja, det er akkurat det som er bra. For at jeg visste at jeg bare bort den der. Hva tar jeg bort? Den. Bare klikk på den, og så trykker du bort med den. Eller trykker på slettet. Det sletter hele tekstur 2 på 4? Ja. Ok. Ja. Sant? Og der har du tekstur 2, og det kan du også slette. Den tekstur 2? Ja, slette den bare. Ja. Og så henter den på nytt. Ja, henter hele greia på nytt. Der. Tekstur 2. For nå er han som et smart objekt når du klikker på Enter. Nå skal jeg trykke på Enter. Ja. Så nå er han smart objekt. Og så klikker høyreklikket på. Høyreklikket på den. Og så går du ned. Det står legg til punkt. Lag punktgrafikk av lag. Ja.
Sånn, og nå kan du ta sånne sirkulære og lage det. Sånn som men hva skal holde inn for å få den helt sirkulær? Den. Det er skift. Ja. Ja. Sikkert nok. Der. Sånn. Altså det er fem piksler er bra. Ja. Så går det på filter. Det får regning. Fiske er jo ikke det. Ja, ja. Der, OK. Og command J. Og så nu ser jag att den har lagat så ingenting. Det kan du skjule bara det nederste. Det är sträckligt på, ja. Det är sånt. Det har du to. Hvordan går med det, Knut? Nej. Är det samma som... Den är bra. Perfekt. Det har du fem. Det var bra. Då går du på filter. Och så går du ner på distort. Där. Och så spheric. OK. Så trycker du bara command eller kontroll. CTRL och J. Så, du ser att nu har lagat en ny layer. Så då kan du skjule den nederst. Kontroll J. Och det vill säga att jag skulle ha tryckt på i meny. Skulle ha tryckt på... Lagt en ny layer eller lagt en ny. Okej. Okay. Sån. Sånn, för du ser att när du kontroll J, då blir anlag automatiskt layer av den selection som du har gjort. Ja. Sånt. Okay. Ja, okej. Okay. Så nu har vi två planeter. Alla, docket. Ja, jag kommer. Jag kommer. Hvordan går med her? Du må sette den til rasterize. Det ikke blir... Ja, den layer skal være ikke smart objekt, det skal være... Høyrek... Ja, ja. Høyreklikke. Høyreklikke på den. Galklikke. Nei, ikke der. Der. Ikke der. Det er dobbeltklikke. Da finner jeg hva er høyreklikke. Høyreklikke der. Det er her penne og klart. Är det höjdeklick på den nederste där? Det är avhängigt vad det är satt upp på. Ja, den ska vara satt upp. Den är dubbelklickad. Ja, så det är inte höjdeklick. Kan jag låna den penna och se om den är? Ja, den är penna och penna. Man kan pröva med den här. Så om man har visat där, ingenting. Där har vi. Där har du också. Och så har du något som heter rasterize. Där. Sånn, ja. Der, nå kan du lage. Nå kan jeg lage. Ja. Og så... Krusningen var det? Nei. Nei. Hvor er det? Du skal... ikke polar... Nei, for jeg har fått til alt nå, unntatt at jeg kom ikke til den nye der. Ok. Jeg men du fikk den, var ikke det? Ja, jeg laget den som er det der, så jeg har den borte der. Jeg har ikke fått endret på strukturen. Nei, du trenger ikke enda. Sen har jeg prøvd å lage den. Ja. Så går det på... Nei, ikke enda. Du må først ha du laget en sirkel. Ok. Du må lage liksom du velger. Ah, ok. Sirkel, og så klikker du på den, og så lager du sirkel. Sånn. Hvordan skal jeg klikke på? På den. Och så sätter du för exempel muspekar där och så drar du om bara nedåt eller ser du att han lagar cirkel av. Där ja, då lagar han cirkel. Ja, det är en stor. Sant? Ja, sån cirkel. Släpper den. Sånt, och den är 5, det är bra. Och då går du på filter. Filter och distort. Distort och spheric. Där ja. Och OK. Och då trycker du på command J. Sånt. Ja, men jag har inte klart att hängt med på allt så. Okay. Men jag bara lärde tekniken. Ja, men det som du gjort så att hvis du går tillbaka lite kan bara låna lite. Ja. Där. Och så kan vi först rasterize här för att han är smart objekt och när det är smart objekt där får du inte gjort något med. Okej. Okay. Sånt. Nu är han pixlar. Sant? Nu har du det som det skal. Du går til select filter. Ja. Distort. Ja. Spheric. OK. Da har han laget planeten. Da trykker du command J. Da lager han ny
leierne der. Ja. Og så kan du skjule det andre leier, for det trenger ikke lenger, sant? Og da har du to planeter. Akkurat, ja, ja. Ok, også det. Ja, men... Ok, da går vi videre og lager en brent planet. Nå må vi tilpasse at den siste planeten som vi har laget er like stor som det forrige, det vil si jorda. Og det vil si at da merker vi den layer, command eller control T. Og så prøver vi å tilpasse at de er like stor. Det letteste måte å gjøre det, det at du gjør det at det opacity setter dere litt til kanskje 50%. For da vil dere se den layer som er under, sant? Og da er det mye lettere å tilpasse at de er like stor. Er det forståelig? Ja, det trenger ikke være helt presist, men det er i hvert fall at det er omtrent. Ok, når vi har fått den at passer helt, da kan vi bare få tilbake til 100%, for da vet vi at da er vi like stor. Og da er det planeten 2 som overlapper planet 1. Sant? Hvis jeg skulle gjøre jorda mindre. Det kan du også gjøre. For da må du klikke på den layer som heter jorda, eller det hvor jorda er, og så tilpasse den. Så når vi har fått begge to like stor, og de ligger oppå hverandre, da skal vi maskere den, det vil si at vi skal sette masken på den øverste planeten, og da trykker vi på den liten ikonen som er nede. Og hva dere tror gjør vi da? Da har vi børsten med svart, helt klart. Og så velger vi at børsten er litt stor, det trenger ikke være så lite, sant? Vi velger jo liksom passelig størrelse. Vi starter med 100%, og så maler vi bare bort. Så da vil vi få litt av jorda frem. Sant? Men nu ska vi pröva att göra så att det bränner där. Och då ska vi hämta en flamme. Och då går vi på nytt på File, Place Embed. Och så det ligger en, ska det vara 5-6 olika flamme allerede där. Så vi kan kanske pröva att starta med flamme eller Fire 5. För att minska lite. Pröva att placera en nåplats där hvor vi tror att det är akkurat den skillnad mellan hvor jorden visas, för den liksom bränner nu, sant? Och vrida lite så att det ser mer naturligt ut. Har vi gjort det? Mm. Når det gjelder flamme, da er det så mye sånne ting og tanger som skjer her, at det er veldig vanskelig å gå og maskere. Det blir helt perfekt. Og da skal vi gjøre det litt annerledes. Vi går på... Når vi plasserte først den på plass, trykker vi Enter. Og så går vi opp for den menyen, sånn en blending mode, som dere ser her. Og da kan vi prøve å gå litt ned på den menyen og se hva som skjer på bildet. Ser dere der? Og plutselig, oi, her blir det bra. Kanskje den eller den kan vi bruke. Så vi sier enten lighten eller screen. Thank you.
Har alle fått? Ja. Så da kan vi enten klikke på den samme layer og klikke command J, da lager vi en akkurat likedan kopi av den. Og da kan vi flytte denne flammen og gjøre kanskje litt mindre, eller litt vri og så videre, sant? Plassere en annen plass. Har vi fått til? Hvordan kopierer du det? Kopierer det, klikker du på den layer, og så trykker du på command J. Ja. Har du? Prøv å se om det. Kan vi gå videre? Da kan vi hente en til flamme, litt annerledes kanskje. Jeg vet ikke hva som er bra av det der, men vi kan prøve den for eksempel. Da gjør vi akkurat det samme. Det som er også mulighet er at hvis dere synes at det ikke er bra bare sånn at det blir litt mindre større. Hvis dere her klikker på den der og trykker på warp. Da har vi mulighet til å gjøre hva vi vil med den bildet. Og hva er på norsken? Fant dere ut på norsken? Forvreng. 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 Så da er det egentlig det tilpasset den flamme som vi vil at det skal se ut. Og når du har gjort den der, trykker vi Enter og trykker på nytt command eller Ctrl T, og så forminsker vi. Plasserer vi der hvor det er løst at det skal plasseres. Og gjør vi sammen med Blending Mode. Velger vi enten Screen eller alt avhengig av hva som er best. Og det er bare å flytte dem og tilpasse at det ser sånn som vi vil at det skal se ut. Har vi fått til? Det er command eller control T. Ah, ja, okay. Det er bare størrelse som er proporsjonell. Ja. Men hvis du klikker på warp, da kan du uproporsjonell, da vrir du forskjellige. Ok, men da har vi fått at jorda liksom brenner og blir sånne. Men å se at den som er under som er brent blir veldig lyst. Hva gjør vi da? Det er en måte å gjøre. Eller at vi kan merke på, for her er den området som vi har lyst til at skal være mørkere, sant? Da merker vi den layer, og så går vi på nede på adjustment layer, og velger vi
enten level eller kurve. Ja. Sant? Vi kan prøve med kurve først og se hva som skjer. Kurve, og så sier vi at den skal påvirke bare den layer som er under, og da klikker vi på den lille ikon der. Og da kan vi justere og sette om det blir litt mørkere. Sånn, for den er brent, det skal ikke være så veldig lyst. Og da er det opp til dere hvor mye mørk dere vil at det skal være. Og nå er det på nytt at vi har den masken som er til den layer som vi lager. Så hvis de mener at det er veldig mørkt helt at med flamme der, for det er på en måte naturlig skulle vært litt lysere enn, det skal ikke være helt mørkt, da kan vi på den layer ta børsten svart, og så tar vi kanskje litt mindre, det er ikke 100, tar vi på kanskje 20 eller 30. Da har vi en børste som ikke har, litt mindre. Og så maler vi bare over sånn at det kommer frem litt lysheter på. Og sånn kan vi leke, til og med kan vi endre farge, at det blir liksom mer rødlig og så videre og så videre. Er alle fått til? Er det noen som trenger hjelp, så kan han stoppe litt. Ok, en liten stopp, så kan vi... Hva er det på den her? Hvis jeg skal lage det mørkere, den, sant? Ja. Da er du først på rett plass. Ja. Og så går du på... du har klikket på den der rett. Jeg tror det var... Er det kurva? Ja, kurven, ja. Ja, den, ja. Der, og så tar du på midten, og så trekker han bare ned. Ja, der, ja. Men den kan klikke, da påvirker han bare den layer som er under, ikke hele. Ja, ok, skutt. Ja, trykker bare på. Og du ser at han lager en sånn... Ja. Ja. Sånn. Dere har fått til? Gjør når dere har fått. Så den bør... Fikk du til? Ok, ok, da går vi videre. Ok, da fikk vi at jorda brenner, og vi fikk den andre som er litt sånn utbrent. Men nå må vi plassere bakgrunnen, sant? Vi må få den space. Og da kan vi gå bare file, place embedded. Og velger vi den som vi hadde sist, den heter vel bakgrunn bare. Og nå egentlig trenger ikke vi å trekke den helt ut. Nå tilpasser vi sånn at på en måte at det dekker jorda sånn at det samme så at det fiker fra jorda og ut. Ser dere det? Plasserer vi på. Og med blending må vi prøve å finne ut hva som er det beste av de som er her. Og på det nye Photoshop så er det bare å blade nedover, og da vil han dukke opp de forskjellige valgmuligheter. Hvordan har du sånn delt det der jordkloden? Delt, tenker du på den, eller? Ja, når du bladde igjennom, så var det mer som... ser du? Den linjen her, det er på grunn av det bildet. Det vil si det er den bakgrunnen som gjør det, så at han er akkurat der. Men det kan vi maskere etterpå. Så hvis vi sier at okay, vi skal bruke den, sant? Og så setter vi masken, og med det svarte, litt større børsten, da bare også tar vi bort de kanter hvor det var. Vi hadde penna, så det var penna. Ja.
Sånn. Hvordan det går? Ingen stønninger forløpig. Det var bra. Positivt. Lagde du en ny sånn maske der? Eller? Ja, eller til den. Jo, det har du fint. Sant? Det er kjempefint. Nå gjør du ja, men det blir masse kanter her. Ja, da går du bare med svart og så ta akkurat på kanten her, sånn at du får bort det der. Sånt. Men jeg er på rett. 50% var ja, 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 det er sikkert godt nok, ja. Så bare kjør på. Litt lenger, så ser jeg det står en sånn kvittlinje. Der, ja. Sånn. Og samtidig kan du gå sakte rundt på alle de. Så er det litt større børst, altså. Hvordan fikk jeg maske ut av det der? Der klikker du på den lille... Den der? Den, ja. Og den, ja. Mm. Klikker du der, du plukker ut masken. Så der! Ja, her begynner å brenne. Vi brenner heks, her brenner de jorda. Det... Ja, det er ikke så mye vi brenner, men ja. Ja, det er det. Også. Samtidig kan du få kanskje litt større sånt, skivan utover hele den der. Der, ja. Så tilpasset sånn at det dekker kanskje jorda. Sånn. Ja, ja. Og det kan det også være at med opacity kan du ta enten litt gjennomsiktig og at det ikke blir så veldig hardt. Og ja. Og det som er også, hvis jeg er på den layer og klikker på Command T sant, eller Control T, da har vi mulighet til å tilpasse akkurat sånn som vi vil ha, hvor den skal gå over og så videre. Om det skal være mindre eller større, det er alt avhengig av smak og behag på den. Og da er det utgangspunktet på en måte bildet ferdig, men vi kan plusse på med mer, så vi kan kanskje hente Place Embed, det som heter Fill, for eksempel. Og setter man helt øverste over alle de layere. Også med Blending Mode kan vi prøve å se hva vi får ut av den der. Da. Og så den screenen for eksempel, da ser på min skjermen det ser best ut av. Men det er fritt valg. Så nå er det bare å plusse på og gjøre mer og mer etter den som dere føler det. Men det kan hente for eksempel hvis dere går på Pixabay og henter for eksempel Pixabay og så Star, for eksempel, har vi noe der. Og så kan vi hente forskjellige ting herifra, hvis det er behov for. Og plassere inn i. Det siste du lagde, Phil, hvor det kom fra? Det siste, den bildet. Den på... Den, ja. Du lagde Phil. Ja, da gikk jeg på Phil, Place Embedded. Og så den mappa som dere fikk fra meg, det står en som heter Phil. Okay. Okay. Og da har vi på en måte gjort det bildet også, så da er det nesten vi er i mål med. Det siste som vi skal gjøre, da skal vi lage den ballettdanser som detter ned i partikler, eller som blir oppløst i. Men før vi går så langt, er det noen spørsmål? Det blir masse nye ting som dere får nå her. Hodet er sikkert begynner å bli sprengt. Men det var også meningen. Ja. Ok. Ja. Du går ned på den opasiteten hvis du skal vinke noe. Altså, gjøre bildet mer gjennomsiktig. Ja. Eller den layer som er øverst og gjør gjennomsiktig, sånn at det vises mer det som er under. Ja, men hva er forskjellen på opacity og den der rubrikken som er underst? Under? Ja, der har prøvd... Jeg synes du gjør akkurat det samme. Ja, jeg har prøvd å finne ut om det er et eller annet med logaritmer, eller hvordan de regner ut, og hva som egentlig forsvinner når du gjør de tingene. Ok. Som vil kanskje påvirke i videre arbeid. Ja.
Og de fleste de bruker opacity. Men som vi sa, det, altså hvis jeg kjører ned i fyll, sant, da vil jeg gjøre det samme, men prosesseringen etter en som skjer som ikke jeg vet helt. Det er liksom for viderekommende to. Jeg er bare på en. ja. Ok. Men selvfølgelig, når dere er ferdige med alt det der, det må dere lagre, sant? Ikke det meste av det. Og da er det egentlig går på file. Og så i den nyeste versjonen, det vil si nyeste oppdateringen som skjedde for et par dager siden, da skal dere trykke på save as a copy, eller save. Hvis dere ser på save, da har dere muligheter å save bare som Photoshop-filer eller som TIFF-filer. Men for å få for eksempel JPEG og så videre, da må dere trykke på save as a copy. Og da har dere mulighet sånn som de gamle versjonene har. Så det er noe nytt som vi begynte i Photoshop. Ok. Men utgangspunktet vi skal lagre som PSD-filer. For at det er de Photoshop-filer, for da bevarer den alle de layere. Så hvis neste gang dere åpner, da har dere alle de layere som dere kan jobbe videre med. Med den. Du kan lage TIFF også. Med layere, ja. Ja. Så det er de to, men jeg bruker å lage som i Photoshop eller PSD-filer. Ja. TIFF blir det mye større, ikke det? Ok. Og navnet kan dere sette akkurat sånn som dere vil ha. Det skal hete. Spiller ingen roll, bare at dere lagrer en plass hvor dere vet. For eksempel. Sånn. Når du har gjort den der, da tar han tid avhengig hvor fort maskinen dere er. Og da har han lagret første bildet, eller den siste bildet som vi lager. Og så kan vi gjøre det samme med det andre. Så det anbefaler jeg egentlig også å gjøre. Om så gjør jeg det ofte når dere har fått den 10-15 layere, da vil jeg lagre for sikkerhets skyld. Altså, at ikke det forsvinner plutselig. Sant? ok, jeg kan bare lagre sånn det som står der. Hvis du lagrer på samme navnet, da starter han den andre. Ja. Men så regel at hvis Photoshop finner at det finnes en for eksempel planet.jpg, og du skal lagre som planet.jpg, han enten foreslår med en gang at det skal hete planet, punktum, eller copy, eller et eller annet, eller han spør deg om du har lyst til å erstatte der. Så du får litt sånn advarsel på. Ok, da kjører vi videre, for vi har ikke så veldig mye tid. Vi har halv time på oss, cirka. Hodet er sprengt, men det blir enda sprengere nå. Nå går vi på den andre mappen som dere fikk med. Lasta ned som heter Falling in a Dream. Ja. Så åpner dere denne filen som heter Start. JPEG. Åpner med Photoshop. Det bildet tok jeg faktisk like før jeg blir nesten hevet ut av kulturhuset. For kameraet min lager så mye bråk, og det er bare lett, og det skal være stille. ja. Fikk dere åpne alle? Japp, ok. Men da skal vi gå denne, på en måte den raske veien. Sant? Forrige gang måtte vi maske, og så gikk de precis. Men nå går vi direkte på denne verktøy som heter Object Selection Tools. Og på norsk heter det noe objektvalg, ja. Hvis vi ikke har det, kan vi bruke Quick Selection. Ja.
Men vi skal også bruke, i tillegg til verktøy, skal vi bruke quick selection også. Men først er vi, og så merker vi bare området hvor vi forventer at den danser er. Da finner Photoshop ganske kjapp å legge, på en måte selektere den ut. Men for å være sikker, da kan vi bruke denne forstørrelse og se om vi har fått med oss alt. Og da har vi ikke. Da ser vi at vi har fått litt for lite. Da kan vi velge det som heter Quick Selection Tools, som heter pluss. Som dere kan se, det står pluss her. Og da velger vi bare akkurat de områder hvor vi Photoshop ikke har klart å finne helt. Og her mellom beina har tatt for mye. Sant? Og hvis vi trykker på command, eller kontroll, det er ikke kontroll, unnskyld, alt på Mac, da blir det minus. Enten det, eller at dere klikker på minus oppi menyen. Og da trekker han ifra. Ser dere der? Men det trenger ikke være helt nøyaktig, for vi skal uansett, vi skal ødelegge han, sant? Vi skal gjøre at han forsvinner i små biter. Når vi har gjort den der valg som vi har gjort nå, trykker vi command J. Command J, det vil si han lager en ny layer av den selection som vi har gjort. Og da vil det se sånn ut. Hvis vi tar bort den som er bakgrunnen. Har alle fått den? Ja. Perfekt. Det går unna her. Og da kan vi lage på nytt. Vi trykker på command J en gang til. Da lager vi en kopi av den layer. Da har vi to likedanne personer. Hva er en kopi? En kopi av den. Command J. Command J. Jens. Johan. Ok, det er to. Så begynner vi med det øverste. Og da har vi en verktøy som heter noe som går ned. Der er det. Smudge. Enten det, eller at det kan gå dere opp i filter. Og liquify. Jeg vet ikke hva det heter på norsk. Sikker den. Det ser sånn ut i hvert fall. Og da har dere muligheter som dere ser den som du trekker. Men da vil jeg forstørre den litt for å se hva jeg gjør. Cirka sånn. Og når jeg velger den der, og da kan du med litt større børste her. Da er det bare å trekke og ødelegge han. Hva er det verdt for samme børsten? Den er øverste til i hjørnet. Så bare gjør masse jævleskap med han der, typen. Har dere funnet? Ja. Og når vi har ødelagt såpass at han ser veldig komisk ut, som det er på bildet her hos meg, da kan vi trykke OK. For da har vi en layer som ser sånn ut, og en layer som ser sånn ut. Sant?
Och nu kommer den att vi ska hämta några börster som ska hjälpa oss att laga de fragment eller de partiklar. Och de börsterna de ligger också i samma mappa. Men för att få hämta dem, då trycker vi på själva börster som är i menyn. Sant? Trycker vi på den pilen som är uppe i att med den börstestörelse. Och så ska det ligga en liten sån tandhjul här. Det är en måte att göra, så kan du finna och så importera du ny börste. Men det lättaste måte att göra det är att hvis du öppnar den mappa. Och där är det två börster där, sant? Det är mappa som heter Falling in a Dream som du fick lasta ner. Så egentligen bara dubbelklicka på en där automatiskt kan lastas och läggas in i börste mappen våres. Vad var det du gjorde för att hämta in i börsten? Det går bara på den mappa där börsten är. Och dubbelklicka på den börsten. Det var det tandhjulet. Och hvis det är på tandhjulet, då ska det vara det här så import. Import brush. Och då hämtar du den börsten från den mappa där det ligger. Men gör akkurat samma jobben som man ser att hvis du dubbelklickar på. Och vi kan också hämta börs nummer 2 och så dubbelklicka. Och då ska han ha 2 mappar med börste. Och var mappa innehåller en god del olika predefinierade börste. Sant? Okej. Okay. Så då tar vi bara och så skjuler vi den överste layer och det skjuler vi med att trycka på mask. Och sätter vi att masken istället för kvit, vi sätter den på svart att den inte visas. Sant? Men nu ser vi ingenting av det som vi har gjort sån jävelskap med den typen. Och på den nederste vi måste sätta oss en masken där. Men det ska vara kvit. Okej? Okay. Hur den svarta? Command eller kontroll och I. För I. Invert. Okej. Okay. Nu är vi på denna man här och den visas allt för den kvit i masken. Men nu ska vi gå och välja den börsten som jag tror det är nummer 3 i räckefölje under börsten nummer 1 mappa. Och då kan se allerede hur den börsten ser ut. Ser du det? Men vi ska laga om mindre. Som för exempel. Och det ska vara svart för nu ska vi på en måte stjäla lite från han. Vi ska få han bort från hans kroppen. För han försvinner, sant? Gör vi ändå mindre. Vi gör ändå mindre och så bara gör vi så försiktigt så att han. Han är där med att en del av han försvinner bort. Så. Och då går vi på den masken uppför, det som är svart. Väljer vi kvit farge. Lägger vi lite större den börsten. Och så klickar vi bara, trycker vi på. Och nu är det vanskeligt att se vad som sker här. Och för att se det där, då kan vi sätta den adjustment layer som är solid color. Och så kan vi sätta svart för exempel. Det vill säga adjustment layer, solid color och sätta svart. Tycker du till? Tänker du hjälp? Mm.
Det är bara som för att se vad vi gör. Utan den där ville varit väldigt vanskligt att se vad som sker. Så därför vi lagt en sån svart. Alternativ att docker på mode öppna en ny layer som är helt blank och ta docker svart börste som är helt normalt för exempel sån här och så bara fylla docker på. Visst docker lurar på vad. Visst har problem med det. Så det är liksom också möjligt att göra. Men det bästa är att göra sån en solid cover där får docker täckt jämnt överallt. Okej. Okay? Så nu dere ser att det sker något, så där är det bara och med den börste som är nummer 3 eller dere kan variera ta nummer 5 och se vad som sker med den. Hur som det ser ut. Det ser lite våldsom. Och det som är kluren här är att docker förstör eller förminskar den börsen så att du får både små partiklar och stora partiklar, att det inte blir alla likadan. Och så pröva få mest möjligt tätt sådana interkroppen där kor vi är på något sätt stjärt allerede. Och så mer docker härja med den person tidligare så bättre dere får, för att se dere nu plötsligt han finner icke vad ska han maskera. Han finner icke för att här nere i området som är här han finner icke oavsett om han maler med kvit för exempel för att visa något, han har icke något att visa. Så där borde ha distraherat det lite mer. Jag har inte gjort något. Så det som man kan göra är att klicka mig upp på själva på själva han. Och så går med den och prövar att träcka ut. Enten det eller att jag rätt och slett bara ta en börste med den farge som är i akkurat i området här. Och så malar det bara. Men då ser jag att det tog ganska mycket utan att jag visste att det finns något där. Så då kan jag med svarta börsta tillbaka välja och tegna över. Jag hör bara i bakgrunden säga att det skedde något. Nej, det skedde inte. Det skedde något. Då må jag bara se vad som inte sker för vi går vidare. Skjedde noe der, eller skjedde noe nå da? Skal han hente noe fra den trappen? Nei, ikke på den. Først skal de på en måte bare stjele fra den kroppen. Og det har de gjort, sant? Vi har tatt litt bort sånt. Der. Ja, det var noe bare tilfølgelig. Ja. Ja. Men for å få de der prikkene som går ut, da går de på øverste. Den her? Ja. Skal stå på den svarte? Eller? Ja, på svarte, og så tar de med kvit. Kvit børste. Och så brukar du välja du den som är. Ja, men jag fick inte importerat den andra. Fick du inte? Nej. Jo, det ska vara. Visst, det går längre ner, bara helt ner. Nej, är det specialverktyg? Nej. Nej, jag fick inte importerat någon av pensel. Ja, du dubbelklickar på. Visst, du går på mappen där hvor det ligger. Ja. Brushes. Ja, och visst är det nummer 1, dubbelklicka. Nu ska jag se. Välj program. Och så väljer du Photoshop. Den överst. Öppna. Daskan ligga där. Visst. Nej, inte där. Och helt nederst. Där. Och så klickar du på den pilen. Och så scrollar du nedover. Det har du där. Nummer 3 från överst. Den där. Den där. Den ja. Och så kan du laga enten större eller mindre och så klickar du bara på. Jag ska bara klicka här.
rundt her, så tar han... Ja, for nå er det på masken, og masken er svart. Og når du klikker, da begynner du å tegne det oppå. Og som han sier, for å vise hva du gjør, burde du ha en sånn underlag som er helt svart, helt nederste. Og da gjør du på å klikke på... Den, adjustment layer. Den Og så eldekkenes farge. Der. Og så trekker han bare helt nederst i bunnen. Jeg skal bare trykke OK? Ja, det trykker OK. Så skal jeg flytte det? Helt nederst. Nei, det skal gå ut. Mette mer av de to. Der. Sånn. Ja, da ser du når du begynner å tegne den. Sett deg på masken først. Og så tegner de bare med kvitt. Ja, du ser det. Skjer. Det skjer, det skjer. En her. Det er for mye. Hva? For mye av det gode, ja. Jeg kan bare få se, sånn. Ja. Du satt på den svarte bakgrunnen her. Ja, for at på den andre som du hadde, ene skal være svart bakgrunn, for det ikke viser seg rett at. Det vil si det som vi har ødelagt, det skal ha svarte masken. Den? Ja. Det var litt enda en maske. Nei, på den masken bare invertere, sett om det er svart. Den her? Ja. Og det var kommand? I. Sånn. Nå er det svart, så det vil si at bare det som du tegner med hvit vil vises på. Sånn. Ja. Så hvis du tar den tegnen for masse, sant, og bare tar svarte børste, og så bare klikker du over med full styrke. Enten det, eller ta bare en, hel, en full børste, og bare børste alt bort med svart, og så begynner på nytt. Ja. Ja. Her går det. Ja, du ser, det skal ikke mye til, altså. Nei. Det er snakk om to leirer, eller to. En som er ødelagt, en som ikke er ødelagt, og bare hva du viser og hva du ikke viser i forhold til dem, sant? Ja. Så det er det som er. Og det som har laget den store bildet, som dere ser, det har brukt masse tid, for da må du passe på hele tiden, altså sånn. Mm. Så, også etter farge, og så videre. Ja.